Er du klar for et speidereventyr helt utenom det vanlige? Bli med på Rawway North of the Ordinary 2024. Etter at roverne har vært på mange spennende og engasjerende pæter, så samles de her på det fantastiske leirområdet Lundsneset i Stavanger. Her skal 5000 rovere fra hele Europa bo tett, utforske naturen og knytte vennskap for resten av livet. Vi gleder oss supermasse. Lundsneset ligger rett ved havet, nært de mest spektakulære fjellene, fjordene og turområdene vi har å by på i Norge, i tillegg til å ligge rett ved Stavanger sentrum. Se for deg selv sitte her, bare chille til musikken med de nye internasjonale speidervenner. Her har vi plass til alle aktivitetene dere kan drømme om. Vi gleder oss spesielt til å introdusere trekamp til alle roverne i verden, hvor vi både kan teste de teoretiske og de praktiske kunnskapene, og selvfølgelig skal de få lov å boltre seg i gjørma i hinderløypa. Så vi får se da om de norske roverne er best, eller om det er noen andre i Europa som kan slå oss. Leiren kommer til å bli tidenes møteplass for unge fra hele verden. Vi tror nemlig at det er viktig å skape vennskap på tvers av landegrenser for å løse morgendagens utfordringer sammen. Denne herlige gjengen med rovere har allerede kommet godt i gang med planleggingen. Og vi gleder oss til å se deg med som enten deltaker, stab, eller PAT-arrangør på Rawway North of the Ordinary 2024.